Vær så god. Skulle jeg begynne å prate nå? Vær så god. Når jeg er gjest... Kan du være litt blidere? Å, vær så god. Når jeg er gjest i et middagsselskap selv, så synes jeg det er veldig hyggelig å få en velkomstdrikk. Så du kan velge mellom noe kaldt eller noe varmt. Her har jeg valgt gløgg. Det kan være veldig fint å blande litt nyere servise med litt gammel, sånn som det her. Det har jeg fått fra farmoren min. Du kan finne lignende på Loppis, for eksempel. Og så har vi også litt ulike glass. Bare kjøkkenglass blandet med litt finere glass. Og på et bord så trenger man jo også servietter. Jeg har valgt å bruke kjøkkenhåndklær i stedet for papirservietter. Det gir en litt bedre følelse for gjestene å få bruke tekstil, og så er det mye mer miljøvennlig enn papirservietter som du kaster etter bruk. Som bordkort så bruker jeg bare mellomleggspapir, som jeg skriver navnene på, før jeg fester dem på kjøkkenhåndklær. Da kan det også være veldig fint å inkludere noe grønt for å få litt liv til bordet. For å få et bord som ser fint ut, så kan det være lurt å bestemme seg for en fargepalett i forkant, og så at man holder seg til de fargene man har valgt ut. En veldig fin måte å pynte bordet på, det er å bruke pepperkaker som du fester en trepinn i. Du må bare huske å bløtlegge dem først, så de ikke brenner i ovnen. Noen ganger så får man jo besøk av små gjester som ikke helt har tålmodighet til å sitte stille. Da er det en fordel å ha for eksempel en appelsin, eller en clementin og en skål med nelliker, som de kan sitte og pynte underveis i middagen. Hvis du har lyst til å gjøre noe ekstra for gjestene dine, så er det veldig koselig å gi dem en liten velkomstgave. Og det kan være noe kjempeenkelt. Her har jeg brukt noe fra baksten, og jeg har pakket det inn i matpapir. Så du kan bare bruke det du har hjemme. Så for å få til et skikkelig hyggelig festbord, så er det bare å blande ting du har i skuffer og skap, og ikke være redd for å mikse og matche gammelt og nytt.